V75 lørdag 25. mars. V75 finale på Solvalla. En omgang som generelt føler når det er finaler, så er det sjelden det blir noe særlig utdeling og ser veldig oppklart ut på forhånd. Denne gangen her synes jeg faktisk jeg ser litt mer spennende ut enn jeg normalt sett gjør. Noen løp som er noen favoritter litt sånn i fare, synes jeg, og noen litt sånn kan, der flere hester kan vinne, føler jeg. Så at jeg synes det er en spennende omgang. Spennende omgang denne lørdagen. Jeg har en banker, det er i fjerde avdeling. 6 Athena Face. Og så har jeg ett lås, og det er i femte avdeling. Det er 5 Eddie West og 6 Ultium Face. Så det er litt sånn jeg har bygd opp denne omgangen, hvis vi begynner fra begynnelsen av. Sølvdivisjonsfinalen her var jo møte mot Shoe King og Everything, og et Boops Victory i forrige gang i Ørebro var jo et veldig, veldig spennende møte da. Da var jo King of Everything utrolig bra for dagen, og denne hesten her hører meg jo veldig på Klaus Krøster om at denne, eller Svensson, at denne hesten holder han høyt, og det er en kapabel hest som han har endelig kunne begynt å trene sånn som han har ville gjort da. Tidligere han ikke kunne trent han riktig så hardt som han har ønsket tidligere. Så jeg holder Shoe King of Everything først. Fører et Boops Victory. Holder han tett her som han har gjort tidligere fra innersporet, så er det absolutt en god sjanse nå. Skal han dra baksko på han og prøve å optimalisere det han har gjort med tidligere. Og det virker som at selv om han har gått bra med sko, så er det jo en endring som de gjør for å prøve å få han litt bedre. Så 7-4-1, og så vil jeg ha med to hester til her. 4 Unique Creation, jeg synes det er veldig fin form. Var jo mulig sist i Halmstad fra et dårlig spor, og satsa innvendig litt igjen, og satt jo litt sånn fast som det så ut til slutt i alle fall. Jeg synes han har et fint spor, og han burde sitte bra til her og få et fint løp. Også 5 Aerosol, jeg synes det er veldig spennende med Bjørn Grop opp på den, og Flemming Jensen sine hester duger, og når Bjørn hopper opp der, så da, han har kjørt den før faktisk, men det var en stund siden, det var to år siden, og over to år siden, og der tror jeg faktisk det er litt spennende, fint spor, og kan jo åpne, så Bjørn kommer nok til å prøve å ta tet fra, prøve å få teten her, og hvis ikke han får tet, så får han ryggleder for et fint løp i alle fall. Så de fire hestene begynner jeg med, går videre til andre avdeling. Klasse 2-finalen. Jeg synes det er et litt sånn åpent løp. Her er det noen favoritten her, 7 Frankie Godiva. Det er en favoritt som ikke jeg stoler på helt. Veldig mye endringer nå med amerikanere uten sko og sånn. Og litt sånn trist spor, synes jeg. Så at, litt usikker føler jeg om å få faktisk overta her. Og om hun skal komme ganske tidlig på langsiden for å få tetene, så jeg tror nok at et hardt senter, Christian Lindberg, hvis han prøver å, hvis han får den til å åpne for start og holde ut, så med amerikanervogn og de endringene som han gjør med å dra alle skoene, så tror jeg nok han kommer til å prøve å kjøre til, selv om Frankie Godiva er veldig mye spilt. Men Frankie Godiva er absolutt første hesten, og så fører et hardt senter, som jeg sa, spennende endringer her med amerikanervogn og drar av alle skoene for første gang, og synes hesten har fin form, 2%, det kan være en fin luring å ha med på systemet, synes jeg. Så jeg vil ha vært med 4 Special Chance, som jeg synes har fin form. Magnus juser opp første gang, pleier å bli en bra effekt på det, og et fint spor her, han sitter bra til, og biken på igjen når det er bilstart, så det skal være optimalt. Og så vil jeg ha med 12 Judge D fra et trist spor her, men det er jo en superhest som gjør alt inn riktig, og så utrolig fin ut sist i Halmstad. Den har jo vært kjempebra, men spor 12, eller V75-finale fra spor 12, det er ikke enkelt, så at, det skal man ha med seg, men jeg synes allikevel man skal ha med han, for at han er en såpass kapabel hest som er i ganske lav klasse enda selv til sin kapasitet. Og så hopper vi videre til 3. avdeling. Margaretas tidlige unge serie 4-ungesløp for Hingstor Wallacher. Her er det jo mange hester
som var med i kriteriet i fjor, som er, det er jo årgangstoppen mange av dem. Fem Bedassa Socks blir vel mye spilt. Kommer jo fra en tredjeplass i British Crown bak Dancer Brodde og så Following, som er med i dette løpet her. Den er bare strekket på 9%. Men Bedassa Socks, hvis den går tilbake til han, så er det årsdebut og skal sikkert ikke være på topp dette løpet her nå. Men han er først testen likevel. Og så et Antela Rock-kriterie. Hesten fra i fjor var jo tre i kriteriet og gjorde et bra løp der. Var jo litt for tungt å stå mot Santis Harvey til slutt og bengen der, men han holdt bra, synes jeg, den treplass, så han tar jo med på at jeg tror han kan holde sporet her hvis han holder seg feilfri, og gjør han det, så kan det kanskje bli vanskelig å ta og hente inn. Samme der er jo Åsteby da, litt sånn usikker på formen, og så er en hest som jeg synes i hvert fall ikke er usikker på formen på, det er to Let's Do It. Jeg synes det er et spennende forutsetninger på 3%. Det er meldt uten sko fremme nå. Det har han gått tidligere og fungert bra på, synes jeg. Jeg synes to Let's Do It synes er en veldig spennende hest i omgangen. Når Magnus Huse har kjørt hesten før, da fikk han tet, husker jeg, og bestemme litt. Og da ingen var ikke nærheten å tente han igjen, så to Let's Do It, tror Magnus prøver å klemme til her, og prøver nok å hente lengder på Antela Rock hvis han føler at han har muligheten til det, så da skal ikke Let's Do It nonchalere seg helt, synes jeg. Jeg tror ikke at den er så mye dårligere enn de andre hestene her til Stefan Melander i løpet, så Following og There's No Limit, jeg tror ikke at Let's Do It fra det sporet som han har er så mye dårligere. Men jeg nøyer meg med de tre hestene i treavdeling. Det er klart at generelt det er jo et toppløp rett igjennom dette løpet, så, og Tetrik Vanja spesielt, og kommer jo fra en usikker to usikre starter da, som man ikke vet de helt feilet jo Volta der han skulle debutere for Logar, så det sa vel ikke så mye det. Jeg synes han likevel er litt usikker her, han har mye penger på seg i forhold til det han har gjort. Han har jo bare startet en håndfull ganger, så at man skal ha så høye krav på han, det synes jeg, det er startet 9 ganger og møter potensielle derbyhester i en sånn på Solvalla, langreis og greier, så det synes jeg det er for tøft å stille for mye krav på han da. Fjerde avdeling, her blir det banker på 6 Athena Face. Hun gikk en fin, et veldig fint løp på Ørebro i V75 sist. Gikk en fin tid, 13-3 på den banen der da, den gangen husker jeg, den var ikke så veldig rask heller, og gjør hun så noenlunde om det løpet som hun gjorde da, så skal det bli vanskelig. Hun skal for eksempel Fabulous Wood få veldig vanskelig å hente 20 meter på henne, så da skal hun gå en lav 12-tid på distansen. Det er usikker på om Fabulous Pauline kan på Volta. Hun er litt sånn staplete fra til å begynne med, og pleier å tape litt fra start og i Volta, og jeg tror ikke at hun henter 20 meter på Athena Face, så der blir det banker, og så spenner vi igjen opp det også. Banker på 6, Athena Face. Og i femte avdeling, gulddivisjonsfinalen, her blir det jo, her spiller jeg lås på 6, Ultium Face, og 5, Eddie West. Ultium Face holder seg første hesten. Synes det er en veldig bra hest, jeg synes han viste det nede på Jägersro, der mot Hanne Miras og Unico Boland, da var han diska for trengning, da kom han som nummer 3 i mål, han nesten klatret i mål bak hestene der, og han ble diska da, han klemte seg litt mellom der Adrian, og jeg synes han viste da hvilken kapasitetshest det er, og jeg synes han gjorde et god løp i Winter Trot oppe på Bergsåker sist fra et dårlig spor. Ørjan opp, jeg synes det er samme der igjen, jeg synes det er veldig spennende å dra bak skoene, det tror jeg er optimal balanse, så jeg tror at Ultium Face er, jeg tror faktisk at det nesten er beste hesten for dagen. Kapasitetsmessig så er nok sikkert Aetos Kronos best, men han har ikke vist det i nærheten av det som han gjorde før denne her skaden som han fikk i ansiktet, så
Den har jeg faktisk ikke med. Jeg spiller med fem Eddie West, som har veldig fin form. Gikk bra på Solvall sist, synes jeg. Chapuis kommer nok til å prøve å lede så lenge som mulig. Jeg tror at fem og seks her er litt klassen litt høyere. Og på full vei så tror jeg at Chapuis at det blir litt for langt oppløp på Solvall. Sjette avdeling. Jeg garderer på igjen litt her. Her er fem Bugatti Hall, klar favoritt. En fin hest i fin utvikling. Gikk jo et utrolig bra oppløp på Ørebro, og det klaffa jo maksimalt, eller klaffa, men det ble han hadde flyt på det, og kom ut der fint i trespor, og kunne spurte bra fra normalt sett veldig vanskelige forutsetninger på den Ørebro-banen, som er veldig rund og korte langsider, så det var veldig imponerende. Synes jeg likevel at man skal gardere med to Dynamite Sensation, har jo superform. Kunne slugge seg forbi til slutt sist i Halmstad. Den tar vi med. Amerikaner var på 6 Bolly du SM. Var det veldig mye snakk om neste siste på Bergsåker. Da ble det litt sånn rart med opplegget med løpsutlegget. Det ble litt merkelig. Det ble litt pigg og la nok litt krefter der i litt unødvendige krefter på å ligge på det tida, så kanskje glemmer litt det løpet der. Nå er det meldt når Adre meldte han uten sko, og det er første gang i Sverige i alle fall, så at 6 Bolly du SM, da tror jeg man kan forvente seg en bra innsats. Og så siste hesten i løpet her, en neste objekt som jeg tenker man skal ta med litt grann, det er 9 Vincent CD. Den er bare streket på 4%. Gjort veldig god løp hele tiden, og hadde kunnet vunne to løp her nå siste gang. Han hadde blitt nummer to begge ganger hvis han hadde hatt litt mer flyt på med løpninger som han har fått. Så Vincent CD tror jeg nok kan dukke opp der fremme hvis det klaffer, og det burde de gjøre, for han sitter i gode rygger her, og Dynamite Sensation løser jo normalt sett greit fra start, så hvis jeg ser det kan få en fint løp her, og det kan være en litt sånn vask, og man skal passe opp litt for det. Siste avdeling her. Her er High on Paper, veldig mye spilt. Et veldig trist spor, og hesten er nok kanskje litt mer sterk enn det er nå den gangen her på full vei. Han har jo vunnet tre strake nå, det har bare vært 2600 meter de siste tre gangene nå, og jeg tror kanskje at 2000 meter er litt for kort for han. Men velger jeg likevel å spille han først. Andresen her, 12 kaster det står faktisk, synes jeg er veldig fin form. Jeg samler en veldig trist spor, men hesten er god nok til å en strykning i løpet her så langt, er jo til Castro sin fordel. To Botnas Idol er veldig fin form, var ute i løpet på Halmstad sist når det ble, jeg satt og kjørte med Eli Etpack og hadde denne gode hesten til Jeremy Jordan som dro på ganske hardt der, og det ble litt sprekere i feltet, og jeg synes at Bottas Idol gikk et godt oppløp. Og så en hest her, 6 Ready Dock. Jeg hørte litt på Jørgen Eriksson at han var veldig fornøyd med treningsrunden hjemme, og Ready Dock er kapabel nok for å være med helt til toppen her. Jeg synes han er bedre enn det raden viser, så den tror jeg man skal passe på litt igjen da. Og det var dagens, eller lørdagens gjennomgang, og så spiller vi på lille systemet, så spiller vi banker på i femte avdeling på 6 Ultium Face, og så banker på 6 Antenna Face i fjerde avdeling. Så da gjenstår det bare å si ønsker alle lykke til, og håper på det beste. Og så husk å levere inn før 16.20.